på Markus Mol. Godt legg til Markus. Og nesten en... Server på Svein. Og Svein slår diagonalt. Ringen plukker den opp. Og setter en fin linjeshot etter et godt legg. Ringen med nok en serve på Svein. Godt legg fra Henrik. Og en fin cutshot fra Svein. Veldig... Det gjør han. Og smeller til, men den går i... Med Mathias Berntsen, som spiller nå med Christian Sørum. De har prøvd å teste ut litt ulike konstellasjoner denne turneringen her. Men det greit å variere litt også, for jeg tror det bra for de andre spillerne å spille med et såpass... God serve fra Svein, og den toucher linja. Så har gjort det utrolig bra i det siste. Den vant jo Norges Tour her i Oslo på Voldsløkka. Vant akkurat på denne banen her også faktisk. Og Markus spilte en fantastisk god kamp. Og vant... Godt press på serve av Nils. Godt mottak av Markus. Og slår hardt diagonalt, som Svein er enda vanskeligere å plukke. God serve av Markus. Presser Svein veldig godt. Litt offlegg fra Henrik. Men den ballen... Svein er jo, man kan jo si, det femte medlemmet av Beach Volley Vikings. Han har vært med nå en del med dem. Og trent godt. Blitt bedre spiller, synes nå jeg, i løpet av disse månedene. Når de var på topp, så var han jo med noen ganger og trente med dem, og har jo vært med i mange år med de tøffeste lagene i Norge. Da unggutta Nils og Markus er med også. Markus på serve, tøff serve på Svein. Godt legg av Henrik, og den blokkes av Nils. Det er litt sånn som jeg sier, jeg vil nok tro at unge gutta blir sett på som underdogs denne kampen her. Men ga dem ikke noe gratis, hadde null respekt, og gikk 100% inn i kampen, og en av det er det viktigste. Det handler ikke om hvor mye man vinner, det handler bare om at man vinner. Et forsvar av Nils Ringøen, og den slås i nett, og ble trestet mange prosent av synet sitt på denne øyet. Og at han har kommet tilbake. Markus Mol på serv nå, drar til på en hoppserv på Henrik. Og Henrik blir dømt i nett. Virker kald i huet og null respekt. Helt enig. Igjen. Her å både stå i forsvar og i side-out mot disse. Hva er det du synes den største svakheten eller styrken til disse gutta her er? Men vi får se om de klarer å komme seg opp igjen i løpet av kampen. Godt hang. Dårlig siden i forhold til vinden. God flakser. Og så gjør Markus feil. Slå ballen ut. Gjøre minst mulig feil. Serve Svein langt, langt ut. Se hva Nils gjør. Gå på en god oppser. Legg av Henrik og... Burde Henrik og Svein svært godt her nå. Vi får se om de klarer å komme tilbake igjen, men Nils. Så får de en direkte tilbake da. God flakser. Godt mottaklegg. Og så banker Nolen på linja. Nils med en god flakser. Og Nils prøver å lure litt bak. Og kunne la de sitte.
Da tar Henrik en enkelserve på Nils som Svein blokker kampen. Jeg vet ikke hva du synes, Sadek. Det jeg helt enig, absolutt. Det er som du sier der nå, satt dem to set. Oi, nå var de tilbake inn I setet her igjen. For å være under så mye. Vi får se hva slutten av setet viser. Og så viser han null respekt. Blått forsvar. Bra sør, så kommer det masse vind der nå. Og så For meg så ser det klart ut som om Svein kanskje I nett der. Jeg vet ikke hva. Skal hva Svein velger her. Flakken, han bare setter serven enkelt. Godt mottak. Bra legg. Og så setter oss. Får vi se om klarer å holde ut det hele settet. God serv av Nils. Setter han I trøbbel. Og så gjør Svein feil. Der tok unge gutta første settet. Det godt å ha en hoppsør inne, og det har Nils, Markus og Henrik. Så vi får se om de klarer å holde det inne. Vi vet begge to at hadde Anders vært der, så hadde nok den ballen blitt pakket inn. Det jeg helt enig, det tror jeg. Fortsett å være tålmodig, mye lite feil å presse unge gutta, for det fort gjort at det kan... komme feil, og det gjorde det. Bra, Nils. Regner med det blir Svein. Den går dessverre ut. Jeg helt enig at det skal settes press på serve også, men det godt gjort av unge gutta. Nå var det merkelig vind utpå. Så det veldig varierende. Godt mottak, godt legg. Setter han på linja. To. Da virker det som de har kommet litt tilbake igjen. Og så har Nils fullt. Det å si med det grunnspillet dem, så... kunne spille bra blokk, mottaklegg, så de har den oversikten som kan se hva de motstanderne gjør. To situasjoner ekssepsjonelt bra, og vanskelig å spille mot da. Så det kanskje litt ikke vinn før serven gikk. Det bra forsvar, og så Markus akkurat. Går Svein til på en hoppsør nå. Drikk og Svein. Blir Svein lagt bakpå, men likevel så klarer han å slå den ballen inn. Det det du snakket litt om at han har begynt å blitt det femte medlemmet I Beach Volley. Han der han nå. Det virker jo som om det litt åpnet. Det var en litt 7-ledelse til Svein og Henrik. Og Markus setter det. Godt mottak. Litt tettlegg, og så blir han straffet med en gang der. Og da ser man jo den effekten da disse gutta har, med å ikke spesielt fra den såkalte dårlige siden. At den... Det gjør han. Bra serve av Nils. Kommer litt I vanskelig situasjon. Oi, og så det litt kommunikasjonssvikt der mellom... Det var veldig mye som gikk dem sin vei også selvfølgelig, men de var så tøffe på... Selv om de var I litt dårlige situasjoner, så gjorde de så mye riktig. Så får tiden vise. Litt. Han har jo tross alt spilt midtspiller inndørs før, og der går det ikke å rollshot eller dip eller sånt. God sør av Nils, setter dem I trøbbel. Og så gjør Henrik noe spektakulært I angrep der, og klarer å ta ballen så høyt og bare legge ned på linja. Oi, og så klarer ikke Nils å holde roen der. Jeg vet Nils. Ofte etterpå klok.
Det har jeg veldig stor erfaring med. Så, oi, oi, oi. Blokk av Henrik. Får vi se om han klarer å ta noe. Og så det touch. Personale turneringer på et høyere nivå. Men her så stiller han bare med første dommer og andre dommer. Godt forsvar av Markus. Slår den inn diagonalt. Så det kun tre poeng bak. Tøff serve av Markus. Og legger ikke Henrik Svein noe godt, tror nok Henrik og Svein nok litt mer avhengig av gode mottak. Gode mottak for Nils og Markus har over Henrik og Svein. Mm. Kommer et godt, veldig bra serve, og så det fin touch. Litt dårlig spilt av Nils der. Se hva, så slurver Henrik i framspillet der. Men da det litt dumt at Henrik slurver på den måten der, men de kommer seg gjennom det likevel. Ja, og så det i trøbbel igjen. Den nøttduellen, men Henrik en sterk kar, så han taklet det fint. Nett. Og så gjør Nils feil. Han både Et lag trenger ikke å spille så alt for dårlig, men som man ser, de der små justeringene Henrik og Svein tar med, det var ikke så eksepsjonelt at jeg ville tro at det var en så stor ledelse. Og veldig bra ballveksling her nå. Det veldig godt gjort da, ung gutta. Utrolig vanskelig, men Nils viser veldig godt der. At han dårligere legging og litt dårligere situasjoner. Se der nå, om han klarer å ta det, og der sitter setballen, og da blir det med seg videre til årets NM-finale. Og så det Svein i nett. Der får de utdeling på serven igjen, hele turneringen nå. Det veldig sant. Bra slått av Jo, jeg helt enig i det. Så Svein server er flakser. Godt mottak. Bra situasjon. Og så gjør Markus feil. Jeg klandrer dem ikke. Det er en viktig kamp, og det er De er såpass unge og uerfaren egentlig, at det Her er Markus 2. Så fort varierer det, men setter dem i trøbbel i mottaket der, og så burde han gå av nettet. Det godt gjort av Svein også nå. Med de kommer til å bli plukket. Det veldig fort gjort. God sør ned mot midten for andre gang på rad der nå. Altså 4-3 kort serve på Svein. Og så velger Henrik å gå på andre ball. Ser ut som Svein skal gå på flakken. Markus, godt mottak, godt legg. Og så slår Markus. Og så kommer Svein seg unna nok. Hvordan man tar poenget, bare man tar det, men det litt morsomt å se at det går an å ta poeng på de. Velger å gå på observe her, og han presser, setter dem litt i trøbbel, og så leser han spillet helt riktig. Godt legg av Markus, og så slår Nils Smith på der. Blir en enkel ball, nå har de muligheten til å gå opp i. Det godt gjort, Henrik Mohl. Det gjør det nok, det da må man da får man trent litt på å gjøre avgjørelse, selv om kanskje huet et utrolig viktig poeng nå. Setter dem i trøbbel igjen her nå. Og så plukker Og så ikke Nils langt. Komfortable ledelsen, eller to poengs ledelse er jo ikke veldig komfortabelt, men på et så høyt nivå så skal de Og når man nærmer seg 10 poeng og utover, så alle poeng fantastisk viktige også. Og så plukker Nilsen i forsvar der, får et godt overgangslegg. Legger den på linja.
så Henrik Kalli over den der. Sjansen å bare dra til, være offensive. God blokk av Henrik Mohl. Vi ser hva Svein gjør. Setter en god flakser på Nils der. Og så ser Nils åpningen på linja der. Så er det litt i trøbbel, og så... Godt forsvar. Utrolig viktig for spesielt Nils og Markus. Og Henrik og Svein får dem en trepoengsledelse, så er jo det veldig... Får han ikke med seg at Svein står og pusser brillene? Nei. Der blir Svein plukka. Så er det godt lik. Åh! Oi! Der måtte ikke det skje. Oi. Det synes jeg et stygt slag, altså. Bak her, 13-10. Det er en vanskelig ledelse, så tøft. Og nå er det 14-10, og det er matchball, mine damer og herrer. Det er... Absolutt. Det er godt å gjøre så å komme tilbake her nå. Det er godt mottak, og så slår Markus høyt. Så det er stor erfaring med det. Og den serven serves ut fra Markus Mohl og Henrik Mohl, og Svein Solhaug er da i finalen i NM i 2020. Gratulerer til dem. Da blir det bronsefinale senere på Markus og Nils.